Lille sukkerklump. Sånn det. Fantastisk. Surprise! Herlig. Skal jeg skrive tempen litt? Jeg skrive temperaturen litt, ja. Gjorde du? Jeg følte det var lurt. Ja, hallo. Ja, hvor glass da, faen? Nei, der? Der? Jeg tar rosa og grønt der, for det sånn hadde vi. Hallo, hva skal vi ha på nå? Hun er på nakken. Sånn, jeg setter deg på tja. Bra, du skal der og filme deg lage mat. Lille skulle. Si hei til kamera. Se. Mamma, ne. Fitt der. Bryta. Se opp meg. Se. Ja, nå er det tost.